har tatt turen til Bø, fordi bak oss her spiller de inn sesong 3 av Rådebank. Og i den anledning har vi prøvd å blende inn i form av litt annet outfit. Men har vi klart rånelukken? Vi er nødt til å spørre Rådebank-skuespillerne. Du er jo egentlig ingen råner, men hva tenker du om rånegutter etter å ha spilt i Rådebank? Det er flotte mennesker det også. Ja. Jeg er bak nå, og ser han der. Hvor gjennomført er den rånelukken? Ja, dette er jo veldig bra. Sexy shit. Kjede, jeg synes det er veldig bra. Og den rutete genseren er jo litt sånn i GT sin ånd. Og så må jo felleskjøpekapsen, det er jo en krone på dette verket. Ja. Tove her, er det en dame du kunne falt for i Rådebank-universet? Absolutt, herregud. Tove er jo veldig vakker. Så det han har lett gjort. Jeg liker veldig godt stilen nå. Du har kledd deg fint opp i dag. Og så har du veldig nydelig hår, synes jeg. Det er litt sånn klassisk GT-pass med armene i korset sånn. Det liker jeg. Kjede er på plass. Skjorten er bra. Etter sete. Stemmen, du har røyka i mange år da. Er det noen ting jeg kan gjøre med armer, noen bevegelser, noe jeg tenker jeg burde si mer av, som er sånn spot on? Noe vi sier mye i Rådebank er moped. Så det er liksom sånn her, olle, ass, eller moped, ass. Fader Nilsen, moped, ass. Du er moped, ass, fy fader. Hvis du er nødt til å slakte nå, hva er det som skal ut? Tja, de der solbrillene. Det vet jeg ikke helt om. Ja, der ja. Jeg liker å se øynene, ikke sant? Så hadde jeg ikke kjørt den capsen, kanskje. Skjorta er fin. Å, det er singlet, det. Singlet hadde den ikke kjørt. Dette er, ja, ikke sant? Det er bra til, vet du. Dette er megebra. Gunsa er også til stede. Det liker vi ut.